Ja, det en måte å gire seg litt opp på. Få litt ordentlig, ordentlig rock. Vi I starten av september. Nå det for min del starten på Østfiske. På vei til Norges største innsjø. Klokka halv elve. Skal blåse mye I dag. Men jeg skal prøve å legge ut et sted som gjør at jeg kan ligge litt tidlig. Og likevel komme på et par hotte spotter. To låter som jeg bruker når jeg skal gire meg opp. Nå skal vi sette på den andre. Balls to the Walls med Accept. Den første der, Avin, vet du. Jeg har reist igjennom Norge for å finne meg et hus. Mange vakre plasser har jeg sett, men mine drømmer falt I grus. Og når håpet Vi får ta en til, da. Tillsammans vill jag ut och jag Over din kongressie och en vacker dag Så såg jag någonting jag aldrig sett förut Det var någon under blusen som burda ut Vad har du under blusen ut? Vad det där som väller ut? Det har jag aldrig märkt förut Vad har du under blusen ut? Ja, da har båten nått land, nei, vann. Så nå det rett før. Som sagt så har jeg lagt ut et sted der det rimelig grei, greit I forhold til denne vinden som I dag. Så, og så det da bare rett over, så vi på en spot. Jeg gleder meg veldig til å prøve. Da var vi jo på en Sun City-messe, fantastisk messe I går. Så litt sånn nye ting. Rens tail. Fubik. Vestins store. Mest spent på på denne. Den ikke store biten, men den en bit. Så denne skal jeg faktisk begynne med. Og se. Kjørt første draget over plassen. To hugg. En på Wolf Creek Junior Skinny.
Det var nok en... Du merker det veldig tydelig på hodebevegelsene på gjedda, at det faktisk var en OK-fisk. Den andre, den var på Rens Tail. Med shallow rig. Den var bare så bort. Jeg ser merkene på halen. Så den var ikke borte I noen krok. Den som var på Wolf, den satt fast, så den har nok stikket seg litt rann. Og nok litt var. Der holdt jeg på rens igjen. Den nok ikke alt for stor. Fått litt juling, hør. Helt av hva vet jeg ikke. Dette bete her I dag, det må jeg jo se, si. Kan få. Der, smalt det til på rense igjen. Og liten da. Jeg måtte ringe Carina for ikke glemme deg. Gi meg et par minutter så får ni se. Og jeg hoppas at jeg får. Og jeg hoppas at jeg får. Jeg måtte ringe Carina. Så ser vi se.